sydsiden. Og så skal jeg ta dere med på en intervall som går opp vestsiden, som har vært hovedintervallen min i flere uker nå. På grunn av egentlig skademareritt, som ikke helt jeg skulle lyse i enden av tunnelen på enda. Men jeg prøver å gjøre det jeg kan, og samtidig være så fornuftig som jeg klarer. Så det har blitt brukt såpass mye i intervallen her at jeg har faktisk laget en ganske bra sti. Så dere kan få se nå. Blåbærlyngen har begynt å bli ganske heldig her. Så jeg går litt her som sånn oppvarming da. Men som regel så blir jo de første dragene litt oppvarming, fordi det er såpass tøft å starte opp. Så skal prøve å filme draget. Draget en gang, sånn at dere kan se på vestsiden av åsen. Og nå ser jeg litt oppe her. Det er jo litt vanskelig å få fram høyde på kamera, men det er en, jeg vil si, en veldig bratt bakke til å være Frøysamarka. Så jeg starter alltid her med foten her, der går tiden, og så lapper jeg, og så går det opp her. Og det var ikke noe sti her før jeg startet å gå. Så skal jeg prøve å få fram og vise dere hvor mye sti jeg klarte å gå. Og dere kan se første dag går jeg ned der med en gang. Det føles alltid ganske seilt, fordi jeg har liksom ikke blitt varm i beina da. Det er ganske krevende å varme opp til å gå fort imot bakke når man ikke kan løpe. Så, men det kommer seg ut i hvert fall. Og skoene jeg går med er forresten en av sine nye terrengsko, Terra Tete, som har veldig bra grep, men litt mer demping enn typisk konkurranseskoene, som jeg synes er veldig bra å bruke til en trening. Nå har jeg jo gått mest i de, men de anbefales å teste ut. Jeg er på vei ned til den siste intervallen i dag. Det er alltid en litt ærlig følelse når man går mot slutten. Så det har gått bra og utrolig fint i skolen.